Wow! Wow! Hva skjedde med håret mitt I dag da? Velkommen til en ny YouTuber... En ny YouTube-episode med oss og to. Jeg heter Dennis, og hun er Galna. Jeg heter Kristin Gjelsvik! Hun heter Gjelsvik. Vi fikk så ufattelig god respons på vår forrige haul-video, eller innkjøpsvideo, eller unboxing, eller hva vi skal kalle det, at vi måtte gjøre det en gang til. Dere skjønner det, folkens, at vi har en veldig god venn som jobber I Junkyard. Han var så fornøyd med den forrige videoen at vi rett og slett fikk litt flere produkter. Ja. Vi gjorde faktisk det. Og det jo alltid hyggelig, det. Det alltid hyggelig. Som vi nevnte I forrige video, så ikke vi de som shopper mest, men innimellom det fint med litt påfyll I garderoben. Helt riktig. Og I hvert fall nå som det begynner å bli sommer. Nå blir det jo sommer. Ja, nå er det jo sommeren. Og det alltid kjekt å friske opp garderoben bitte litt grann. Med litt forskjellig stash, rett og slett. Og som jeg nevnte forrige gang, Junkyard har på en måte tatt seg ekstremt opp. De har alltid vært oppe, men det har vært mye fokus på skate og snow. Men nå er det liksom ting som til og med real techniques. Real technique, ikke det? Techniques. Sånn make-up svampegreier. Jeg jo ikke så inne I make-up-verden. Men en ting jeg bruker hvis jeg bruker BB-cream. Så det en sånn squash-pute, ja. Sånn svamp. Ja. Og det har de nå på Junkyard. Det blitt et sånn skikkelig... ja, det dritbra. De har mye kult, mye forskjellig. Takk for den. Real techniques. Real techniques. Ja, men du vet at jeg bruker de det der. Ja. Jeg tenker at vi bare går I gang med å vise det som ligger I eskene under dette bordet. Og så etterpå skal vi vise dere klærne på, så får dere se hvordan det ser ut. Yes. Ok, jeg tror vi bare går rett løs på det vi har på bordet foran oss her. Fordi at, hallo, kan vi snakke litt om denne først? Ha! Det en fanny pack, og jeg elsker fanny packs, og denne har paljetter. How freaking awesome is that? Så denne her kan jeg ta med meg ut når jeg skal ut på tur, og henge den sånn som jeg vil. Dette her jo en ganske sånn trendy måte å henge sånne vesker på. Ding, ding, ding. Dritkul. I love it. Dessverre har du mistet dine forrige Ray-Bans, Dennis. Jeg glemte de I en klesbutikk I Bergen. Ja, du gjorde faktisk det. Du jeg bare glemte la de fra meg. Ja, I et prøverom. Det helt tragisk å gjøre det. Nå har jeg jo noen. Ja, nå jeg har fått faktisk nye. Noen. Greit, du har noen. Det her ser ut som noe som mitt. Ja, det det. Er det en sånn Hawaii-skjorte? For jeg har ikke sett hva du har bestilt. Nei, jeg vet det. Dette en overraskelse, for Dennis vet ikke. Jeg bare bestilte masse greier til Dennis. Her har du en typisk meg-skjorte med masse prins, kortarmer. Ja, dritkul. Nice! Det her konge. Så har jeg fått en ny rosa, fantastisk t-skjorte med blonde krage og blonde sånne ende på ermene. Så fin. Denne her fra Lazy Oaf. Love this t-shirt, very nice. Du? Ja. Om jeg ser noe Converse her. Ja. Jeg bare gjorde det. Om jeg har fått nye Converse. Ja. Lave. Ja. Lave Converse. Ja. Jeg har aldri eid lave Converse. Nei, men det gjør du nå. Tror du jeg ser kul ut med det? Ja, det tror jeg du blir dritkul I, rett og slett. Faen, det her var fett. Hæ? Gratulerer med dagen. Hurra for deg. Hurra for deg som fyller ditt år. Og jeg og mine store, oversized, deilige hoodies. Jeg har selvfølgelig klart å lure til meg enda en ny, jækla store oversized hoodie. Den jo min, Kristin. Nei, men det jo min. Det jo faktisk min. Og de ble bare større og større, de der hoodiesene du kjøper. Ja. Jeg liker å svømme I digge hoodies. Hva sånn digg? Er det til meg? Ja, den til deg. Ikke dette her sånn... Det din genser, bare åpne den og se. Kult. Good times are coming. Yes. The winter. The winter is coming. Nok en stor, oversized, gul genser med sånn her racing på armene. Dritkul. Den så deilig. Jeg gleder meg til dere skal få se den på. Jeg har... Oi! Ja. Er det til merket min? Ja. Har ikke jeg vært flink til å bestille til deg? Jo, jeg elsker at det litt sånn forskjellige ting og... Ja, men det det som så kult med Junkyard nå, at de har ikke bare klær, de har faktisk litt sånn accessories, og denne fra Karat, og det da en sånn PC... Jeg tør ikke vise engang den jeg har, den så masse sånn paljetter og sånn, ikke det på? Ja, det og det har jo vært min sånn PC-veske, og den veldig feminin, kanskje. Vær så god. Tusen takk. Veldig hyggelig. Vær så god. Yippie.
Om det sånn at jeg har fått min eske, og så du din eske. Ja. Du har ikke bare hatt din, så alt det her er mitt. Alt er ditt. Whoop-di-scoop-di-doo. Ja. Whoopity-scoop. Scoop-dee-dee-whoop. Whoop-dee-scoop-dee. For du er så tøff i svart med litt sånn print på, så jeg synes den var utrolig tøff. Ja, men Den det tenkte setter du. jeg- Det setter jeg pris på. Du kjenner meg så godt. Jeg vet det. Fordi at vi gikk gjennom, han synes jo ikke det er noe gøy, så jeg bare, er det noe her du kunne tenke deg? Han bare, ja, det er mye kult. Nei, jeg orker, jeg tror ikke jeg, nei. Ja. Så tok jeg ansvar og fant et par ting jeg mente Dennis tenkte. Her har vi noe jeg har gledet meg så til å få, Ok. og det er en kjol. Det er en bare liten kjol. Du Ja. har kjøpt deg en kjole. Ja. Det er lenge siden jeg har sett deg Ja. en kjole. Men denne her blir så kul utenpå en t-skjorte. For eksempel den rosa t-skjorten. Men hva skal du bruke under den egentlig? Nei, en t-skjorte. Very nice. Ok, hva er det her for noe? Vet ikke. En tom. Det er en grill. Det er en portable grill. For vet dere hva? En ting som er en skikkelig miljøsynder, det er engangsgrillen. Dropp engangsgrillen, folkens. Og gå til innkjøp av en portable grill som kan brukes flere ganger. Den er dritkul. Den kommer i eske, eller i en sånn futteralsak. Og så bygger du rett og slett grillen. Ja, det er dritfett. Det er jo alt oppi her. Ja, det er dødskult. Ja, det her er konge. Ja, vær så Det god. her hadde jeg ikke sett for meg. Nei, Ok. pleasant surprise. Oi, Det var oi, kult, oi, faktisk. oi. You De like? var faktisk ganske fete. Var ikke de ganske kule? Jo. Hæ? Det var noen fete Adidas. Jeg har en siste ting oppi her. Ja. En caps. Jeg har fått en ny caps. Hva er dette? Nei, er det enda et par? Det er en overraskelse. Det var kanskje dine briller. Det var dine briller, tror jeg. Ja, for de her er jo mine. Vær så god. Jeg har Det jo... er jo klubbmester, det er jo de du er så fin med. Ja, vær så god. Prøv de på da. De der, de Og kler du. bare kjenn på dem, bare kjenn. Du kjenner Ja, at det det her er er... kvalitetsbriller, Se. altså. Fytti grisen. Der. Den satt. En shorts. Den er kul. Det er litt sånn 90-talls fasong på den der. Den tror jeg kan bli dødskul nå når det er sommer i Norge. En annen underdel, det er et denim-skjørt med glidelås foran. Det synes jeg så fint ut, så det her gleder jeg meg til å prøve. Jeg falt så grådig for en bomberjakke. Check it out. Oi, huff. Huff og huff. Huff. Dette her er faktisk en unisex, så jeg kunne bestilt den til deg, og så kan vi gå likt kledd. Hadde det vært litt kult, eller? Du, nå begynner du å bli bortkjent, synes jeg. Se! Hvor mange sko skal du ha? Nei, nå holder det. Nå er det nok. Nå har jeg nok, men du, Ja. hæ? De Nice? var kule. Ja, de var kule. Ja. La oss bare ta et lite øyeblikk til å nyte denne genseren. Dette her er en gigantisk rosa drøm av en genser. Enda Se en på fallskjerm disse av en genser. armene. Har du sett noe så fantastisk? Denne her er en av mine favoritter, uten tvil.
folkens, det står en liten rabattkode til dere nede i infoboksen, så få med dere den. Og linkene til alle disse produktene finner dere også i infoboksen, så det bare til å klikke seg inn, ta i bruk rabattkoden hvis dere også har lyst på noe av det vi viste dere akkurat nå. Tusen takk, Junker, og tusen takk til alle som så på. Ja. For så dere vet det, folkens, digger vi dere. Vi setter ekstremt stor pris på dere alle sammen. Tusen takk for at dere klikker dere inn, og for at dere ser videoene våre. Vi setter ekstremt stor pris på det. Det er gøy. Vi håper dere også liker det. Gud om Allah. Ok, det var vel i grunnen det vi hadde for i dag, her. Takk for i dag, alle sammen. Nå vet ikke hva jeg skal synge. Der var du veldig fin i. Takk. Tusen takk. Kjempetøft. High five for den da. High five for den da. No. No, sier du bare no. Jeg visste ikke hva heter det. Vet du ikke? Too slow eller noe sånt, ikke det? Jeg vet ikke. High five. Ok. Ha det bra!